Se for deg et samfunn der mennesker av alle kulturer, nasjonaliteter og religioner lever i fred og harmoni. Det er dette målet som innbyggerne i byen Auroville har satt seg og i 50 år har bevist at en verden uten politikk og religion og til og med penger er mulig. Det er en fri verden, et fritt rom, et sted hvor unge mennesker aldri blir gamle. Auroville ble grunnlagt med støtte fra regjeringen i India og UNESCO. Ideen tilhører den indiske filosofen Sri Aurobindo. I løpet av livet hadde han ikke tid til å realisere planene sine, så hans etterfølger Mira Alfasa tok opp skapelsen av fremtidens by. Sammen med de første nybyggerne hans fant i et ørkenområde i Sør-India og begynte å bygge en by. I 1968 ble 5000 mennesker fra 124 land invitert til innvielseseremonien. Nå bor bare 3000 innbyggere fra 57 land i Auroville. De likte fremtidens by. Og mer enn en generasjon har allerede vokst opp her. Jeg ble født i Auroville. Min far er amerikansk og min mor er fransk. På Aurovilles territorium er det et sykehus, idrettsplasser, 10 skoler, mange restauranter, kaféer og butikker med håndverk. Siden grunnleggelsen har rundt 2 millioner trær blitt plantet på territoriet til byen, og ørkenområdet har blitt til en ekte jungel. I sentrum av byen ligger hovedattraksjonen Matrimandir. Dette er et sted for meditasjon. Ingen bønner, tilbedelse, røkelse og stearinlys. Stillhet er den eneste regelen å følge. Det er ikke noe hierarki i Auroville. Alle spørsmål diskuteres samlet. Daglig arbeid anses som en viktig regel. Du må jobbe for samfunnet minst 5 timer om dagen. Jeg holder på med skogrestaurering, prøver å gjenskape skogen som pleide å være her. Jeg er grafisk designer. Uavhengig av bransje får alle innbyggere $170 i måneden, samt gratis mat, medisiner, strøm og utdanning. Ingen bruker kontanter her. Hvis du trenger å kjøpe noe, oppgir innbyggerne i Auroville ganske enkelt kontonummeret sitt. Alt er bygget på tillit. Ja, vi har ingen klasseskiller, men i omverdenen ringer du politiet, går til advokat eller bare starter en slåsskamp. Ingenting av dette er velkommen her. Vi må løse problemene våre sammen. Dette er et godt eksempel på at ideen om et kreativt samfunn er ekte, ikke en fantasi, men vi kan bare bli en ekte sivilisasjon når det kreative samfunnets format er over hele verden.